I en kjeller i Henrik Wergelands gate trenes det japansk kampsport. Hovedtrener for Kristiansand Jiu-Jitsu-klubb, Jonny Andersen, begynte med jiu-jitsu i 2002. Nå er han norgesmester og mer enn villig til å lære ifra seg. Jiu-jitsu, det handler om kampsport på sitt aller beste. Det er jiu-jitsu, tre kampsportdeler i en. Vi har slag og spark og kast og bakkekamp. Du begynner med hvitt belte når du kommer første gangen i klubben, og hvis ikke du har drevet med det før, så trener du et halvt år for å lære fallteknikker og grunnteknikker. Så blir du da gradert til gult belte. Og så etterpå det så er det et halvt års ny trening da med nye teknikker til oransje belte, og så er det så videre til grønt og blått og brunt, og så til sist svart. Vi har noen få ritualer, sånn at vi skal hilse når vi går inn i dojoen og på matta og sånn. 18 år gamle Eirik Nesse har bare trent i 2 år, men han allerede skaffet seg grønt belte. Jeg fikk lov til å gradere meg litt raskere siden jeg instruerer en del og trener ganske mye, så jeg kunne gå litt raskere opp i grad. Er det mange som skulle tøffe seg når de hører du driver med jiu-jitsu? Det er egentlig ikke det. Det er selvfølgelig et par som skal bort og dytte litt og sånn, men ikke noe særlig mer. Klubben har i dag omtrent 100 medlemmer, men det er plass til flere, og du trenger ikke være topptrente for å begynne. Helt vanlige folk som går her. Ja, det er vanlige folk, sånn som hvis man kan kalle meg og disse for vanlige, så er det vanlige folk.